Chelsea-fansen ser langt etter Glory Daysene på Stamford Bridge. Det er en mellomsesong, det har man vel avfunnet seg med ganske fort når det begynte å miste enkle poeng på ja, både hjemme- og bortebane. Så det er jo enkle lag man skal slå, og så når vi ikke klarte det så har vi innsett nå at ja, ja, det får bli som det blir den sesongen her. Hjemmekampen mot Manchester United blir ikke toppkampen de hadde drømt om før sesongen, for alt ikke som det skal være I Vest-London. At the start of the season we expected to be challenging for the title and not sort of nearly out of it at this stage, you know. If you get pipped at the post, fair enough, but we're out of it round about Christmas time, which is horrible. And going for fourth after all these years of success is pretty hard. Det var vel sist kamp mot Swansea hvor det bare virkelig kom frem at dette her helt nytteløst. Det var elendig kamp av Chelsea egentlig, og de hadde flaks som fikk et poeng, og med sånt spill I kampen fremover så skal vi egentlig ikke ha noe I toppen å gjøre, synes jeg. Fra fjerdeplass på tabellen innser de at forspranget til Manchester-klubben for stort, men de blå verner om sine egne og vil ikke høre snakk om managerskiftet. Philip Bowers is there for hopefully the long term, and it's obviously a transition period. You know, you can't expect miracles overnight, and Chelsea fans are realistic, and Chelsea fans are, above all, they're very loyal to, especially the players and the manager. Jeg tror han får sitte I hvert fall ut sommeren og ut I neste sesong, og hvis den starter sånn som vi har sett de siste månedene, så tror jeg nok det gjøres ting. Men det en langsiktig plan med Jonas Boer, så det liker jeg, og gi ham litt tid. John Terry ble denne uka fratatt kapteinsvervet på landslaget og spiller ikke søndagens kamp grunnet skade. Chelsea-fansen likevel forberedt på at bortefansen vil bruke dette til å fyre opp stemningen før kampen. And of course the Man United fans are going to boo non-stop, singing you're not captain anymore, all that type of rubbish. And the Chelsea fans will be singing there's only one England captain, which are in our hearts and which the nation really knows that John Terry is the best captain for England. You can almost guarantee is that there'll be controversy in some way, shape or form. There's usually a dodgy sending off or a dodgy goal or a penalty. And also we've got Howard Webb as the referee. Oh. And he has form when it comes to Man United and Chelsea. And the other interesting thing is Ferguson, that's Sir Alex Ferguson's already, you know, come out in the media this week saying, oh, we get nothing at Chelsea, we get no luck, the decisions always go their way. So I would put money on something controversial happening.